akkurat nå så skulle jeg ønske at man heller kanskje var byråd og at det hadde vært litt enklere da, for da kunne man faktisk tatt tak i det som har skjedd i etaten her. Jeg kan jo fortelle kort om hva som skjedde da man skulle ha et tillitsbasert ledelseskurs for toppen i utdanningsetaten. Det endte med at toppbyråkratene avbrøt, utskjelte og sa så mye til professoren som holdt foredraget at byråden måtte sende en mail etterpå til professoren og beklage. Og det viser jo litt hvor lite villig man er der til å gjennomføre. Så jeg skulle godt ønske at vi kunne byttet plass, for jeg mener at det går for tregt her. Må vi gjøre noe. Men jeg er enig at det går